Hei, og velkommen til en ny Pokémon-video. Jeg tenkte å kjøre litt rundt i mitt område. Det er ikke så veldig mye å fange, tror jeg, men jeg tenker at jeg får prøve å ta en gym, hvis den er fortsatt der. Den er fortsatt gul, så jeg tenker at da skal jeg prøve å ta den. Kanskje jeg finner noe på veien. Jeg er litt usikker, men sånn er det. Jeg har jo nå en ny linse. Dette her er en 14 mm linse, så det vil si at denne her er mye mer klarere enn den der 10-20 mm linse. Pluss at du får en ganske fin blør i bakgrunnen. Men det blåser litt nå, så jeg beklager for det. La oss kjøre til høyre her, tenker jeg. Forhåpentligvis så får jeg noe. Jeg er litt usikker. Oi. Kan vi ta og gather pokestoppen? Jeg tror ikke at jeg klarer å ta denne pokestoppen der. Det er alt langt for unna. Men vi kjører ned til gymmen her nede. Jeg er litt usikker om jeg klarer å tørre å ta den, for unna at det er egentlig en restaurant der. En Zubat? 25. Det hopper jeg over, for i en Zubat er ingen som liker. Ingen liker Zubat, pluss at den er også i Combat Power 25, noe som ikke er noe verdt og grunn til å sløse bort alle pokeballene. Ikke at jeg har så veldig mange igjen, men sånn er det. Klarer jeg å kjøre til høyre her slik at jeg får det stoppet, for det stoppet er enkelt. Ja, det gjorde jeg. Nice, nice. Skal vi se, vi har nok i gang et stopp, eller pokestopp vi kan ta. Vi får egentlig bare en pokeball der, og så er det jo en Sparrow, hva den heter. Sparrow i 10. Hva skjer med at jeg får så lavt denne gangen her? Det er rart. Men vi tar neste pokestopp da, som er til høyre her. To vanlige pokeballer og en greatball. Det funker det. Jeg er litt usikker om jeg får tatt dette gymmet her da. Det kan vi prøve. Fordi som jeg sa, det er jo en kafé-slash-restaurant da. Men jeg tenker at jeg kan bare like godt stå her. Nå er det jo litt mørkt her, sånn jeg ser. Så da får vi ta og skru opp litt sånn at jeg ser. Da har jeg fikset på lyset sånn jeg så. Jeg tar og gedrer denne pokestoppen her. Trikkestallen Fontaine heter dette stedet her. Jeg hopper inn. Der er det en Clouster. En Slowpro og en Dragonite. Så jeg tenker at jeg kjører litt usikker. Vi kjører det her, jeg er litt usikker, men la oss teste ut dette her. Dragonite mot en Clouster. Og min er i 2842. Så det er ganske greit nok det. Den er ganske kjøp. Ta og dodge den til venstre. Ok, jeg sparer spesialangrepet, tenker jeg, fordi denne her går jo snart ned. Der var den nede, Victory. La oss da slå mot Slowbro da. Skal vi ta og prøve å dodge der. Tar vi og bruker vår spesialangrep, som er en sliken. Nå bruker han også en superangrep, men jeg klarte dodge den, sånn og så. Jeg bruker min spesialangrep igjen, for dette her er ganske lik Dragon Pulse. Den er ganske kraftig, denne her Dragonite'en her. Jeg kommer til sannsynligvis å dø på neste runde. Så jeg tenker egentlig at vi får bare prøve å få den her ned så fort som mulig. Ikke at jeg fikk lov til det, men vi dukker opp en ny Dragonite. Denne her er ikke så like kraftig. Den er i 2517. Men det var den sterkeste Dragonite jeg hadde før jeg fant de to andre. Den her tok sinnssykt mye damage fra den andre, så jeg, men forhåpentligvis så klarer vi å få tak i, eller fange den, eller fange hva jeg sier, vinne da, nå surrer jeg, vinne. Nå er den i hvert fall i gym level 2, skal vi ta og bare ta og heale opp ganske kjapt her. Så hopper vi inn igjen da, så skal vi prøve. Og jeg tar en Gyarados, Dragonite, og en, ikke den, men den der.
Så la oss ta vår Gyarados i 2062. Forhåpentligvis, dette går forhåpentligvis kjappere. Litt usikker, jeg synes det gikk treigere, men det kan bare være meg det. Ok, jeg husker ikke hvordan Hydropump er. Det går mye kjappere ned. Det er litt sånn 50-50, tror jeg. Den tar ganske mye damage enn Gyaradosen, men jeg tar også veldig mye damage fra den Dragoniten. Men der var den nede. Det liker jeg. Så la oss bare putte inn min Dragonite, tenker jeg. Så det, slik og sånn der. Og fikk jeg en melding av min gode venn Danny. Dere burde sjekke ut Danny Sciolino på YouTube. Det er verdt å sjekke ut. Han er i beskrivelsen hvis dere lurer på hvem han er. Ta og sjekk han ut, for da setter jeg stor pris på det. Men uansett, denne her er tatt. Så da tenker jeg å dra videre og se om jeg får noe på veien. Jeg var langt unna det pokstoppet der. Hva med den da? Klarer jeg der? Ja, den klarer jeg ta. Yes. Ok, der fikk vi litt mer pokeballer, eller pokeball. Det er en Pidgey som spawner opp til det. Eller hva den heter? Er det Pidgey? Det er Pidgey. Den andre er Sparrow. Denne her, det her er Pidgey. 317 Pidgey. Det er jo ikke all verdens beste combat power. Men det funker. Og jeg får den i hvert fall, så det blir Stardust. Og det er jeg glad for. 110 XP, nice. Transfer der. Good. Og klarte å... Nei. Ok, skal vi se om vi klarer å se hvilken... Jeg er litt usikker om det gymmet her borte, om den fortsatt er blå. Det var den, den er fortsatt blå. Så den får jeg ikke tatt. Da tenkte jeg at vi kjører en runde rundt. Her er parken jeg pleier å gå rundt med min hund. Jeg går ofte rundt den parken. Jeg har også andre steder som jeg vel kan gå, men hver kveld så går jeg rundt der. To pokeball og en berry. Det er innenfor. Altså, alt er innenfor i dag, og det er greit. Jeg merker at å holde det kameraet her, det kjennes i armen. Jeg har filmet nå i 10 minutter og 54 minutter. Og bare det lille der, så blir du veldig sliten. Så denne episoden her blir litt sånn at jeg bare snakker litt og kjører litt rundt, for det er ikke så veldig mye i mitt område. Men jeg tenker sånn at jeg må få lagt ut noe. Og da er det bare det er koselig å kunne kjøre litt rundt også. Her hatcher jo egget mitt. Dette er 2 kilometer egg da. Så det er ikke verdens største egg dette her, eller høyeste. Åh, det er Magikarp! Magikarp! Denne er i 148, sånn det så. Men, jeg får jo candy, og det er greit. 148 Magikarp, det er yes, nice. Eller tipptopp, hashtag tommel opp. Sånn er med den saken. Kom igjen, treff denne pokestoppen. Yes, snurre. Vi får nok en gang en del pokeballer. Vi får også ultraball. Oi, her må jeg passe på litt. Her var det litt trangt. Hup! Sånn, ja. Da er vi tilbake til der vi var. Vi kan ta en runde til og kjøre rundt den første parken som dere så i sted, ikke sant? Her ser dere. Her skal det være en jingle buff. Tror jeg det skal være. Litt usikker hvor denne jingle buffen er igjen, men jeg tipper at den er i Torsjøparken. Det er der den pleier å spåne opp nå for tida. Og det er noen par ting folk som spiller i parken. Jeg tror vi har funnet ut at det er en jingle buff spawn her. De her har jeg sett før i jeg vet ikke om dere har sett i videoene mine. Dere har ikke sett den i videoene mine, men de har sett meg i hvert fall. Nå gikk den helt vanlig. Nå må jeg slutte å ikke røre mobil. Ellers, hvordan går det med dere? Fint. Mange jingle buffer trenger du? Eller du trenger bare én til, gjør du ikke? Ja, jeg trenger én. Jeg trenger fem. Før var det masse bullpicks her, men nå er det jigglypuff.
Ja, det var veldig mye Vulpix her. De har byttet spån, sammen med spånet i Frognerparken var jo veldig mye Charmander først. Eller først var jo skilpadde, så blir det Charmander, så blir det skilpadde igjen da. Ja. Ok, jeg tenker sånn at jeg tar og prøver å lete etter denne jinglebuffen, og når jeg har funnet jinglebuffen, så tar jeg og avslutter denne videoen her, fordi nok en gang, nå har jeg filmet i 21 minutter og 28, eller 21 minutter og 30 sekunder. Denne her blir jo klippet ned til 10 minutter, så sånn er det med den saken. Der spawner jo jinglebuffen, og jeg tar en pokestopp. Da får man jo så klart en ultraball, en pokeball og et eller annet annet ikke jeg bryr meg om. Men jinglebuffen er i, som dere ser, 423. Jeg får ta og sløse litt berry, fordi jeg har over 140 berry. Det er en del. Vi snurrer, og vi får ikke noe nice kast eller nice throw. Det er det samme, men jeg fikk ikke noen sånn bonus for kastingen. Det spiller ingen rolle, fordi jeg fikk denne her, og fikk også mye XP. Det liker jeg, og da forsvinner jo skjermen som dere så nå. Eller den har jo forsvunnet før jeg sier det, men samme det. Jeg tenker hvertfall å avslutte denne episoden her, fordi nå blir det da å gå litt tur med hunden min, og ja, jeg må spise litt. Jeg vurderer å dra innom Kiwi her da. Så jeg håper dere likte denne videoen her, og hvis du gjorde det, ta og like videoen, eller hashtag tommel opp, som jeg pleier å si. Kommenter nede i kommentarfeltet hvis det er det noe du lurer på, og ja, hvis du ikke har abonnert, så er det bare å gjøre det, fordi da kan det bli en del av linselyset, så snakkes vi til en ny video. Ha det bra!